på spørsmål. Skal jeg fortsette med tema målenivå litt mer detaljere. Så vi har gått gjennom at det er fire typer målenivå. I tillegg så siste målenivå forhold, der skiller vi ofte mellom absolutte og relative forholdstall. Og så er det noe sånn spesielt med geografiske data av og til. Så derfor er det foreslått et nytt periodisk målenivå, som vi skal snakke litt med, og litt andre saker og ting. Dette kan kanskje fungere som en oppsummering av de fire målenivåene. Det er fra Kristen Ringdals bok. Nominalnivå, typisk bare to kategorier, skille mellom kvinne og mann. Og selv om det ofte brukes numeriske verdier her, så blir det meningsløst å gjøre noe matematikk, eller beregne noe matematikk på det. Ordinalnivå, her setter vi ting i en rekkefølge. Det kan man gjøre med alle disse nivåene her, men det kan man altså ikke med nominalnivå. Her er det gjensidig utelukkende kategorier. Ting er forskjellige. Her er ting også forskjellige, men forskjelligheten her er da på noe kvantitativt, noe målbart. Kvantitativ forskjell. Det kan være ikke numerisk, for eksempel politisk interesse, at noen er meget interessert, eller mindre grader av interesse. Så her kan man egentlig ikke måle avstand mellom kategoriene, men man kan sette ting i en rekkefølge. På intervallnivået så kan man også ha ting i rekkefølge, men da vet man i tillegg en målbar avstand mellom kategoriene. For eksempel IQ, men det er meningsløst å si at en med en bestemt IQ har 10% eller 20% eller dobbelt så smart som en annen fyr. Det blir meningsløst å si. For det her har man da tilfeldig nullpunkt, mens på forholdstalsnivå så har man absolutt nullpunkt. Og da kan man si forhold. For eksempel at en person med en inntekt på 800 000 tjener dobbelt så mye som en annen person med årsinntekt på 400 000. Så her kan man angi forhold mellom enheter. Så i tekstbasert da, hvis dere vil, kort versjon av de ulike egenskapene med nominal, ordinal, intervall og forhold. Vi trenger ikke å gjenta alt her. Men her er en fin referanse for dere, for dette er et spørsmål som jeg ofte spør på spørsmål på eksamen. Så det å kunne disse her, det er veldig fordel for det. Så kommer vi til absolutte og relative forholdsdata. Da har vi to typer av relative forholdsdata. Tetthet, om vi da baserer oss på areal, eller andel som da er uavhengig av areal. Et eksempel er jo befolkningstetthet, eller populasjonstetthet, som er særlig etter Thomas Malthus, som dere sikkert lærer om i et annet geografifag. Da ble jo populasjonstetthet veldig viktig å finne ut. Fordi man trodde at en viss befolkning ville medføre matknapphet. Så befolkningstetthet, veldig enkelt da, det er å man tar totalbefolkningen, og så deler man på arealet hvor den befolkningen bor. Så har man da et mål på hvor tett befolkningen bor. Et annet veldig ofte eksempel på relativ forholdsnivå er jo å finne befolkningsgruppe. For eksempel andelen av unge som bor i norske kommuner. Noen kommuner har jo kanskje en veldig høy andel av unge, barn og ungdom. Det betyr kanskje at den kommunen da tiltrekker seg småbarnsforeldre. Hvis andre kommuner har stor andel av befolkning i høy alder, så betyr det kanskje at her er det fraflytningskommuner. Så det beregnes også veldig enkelt hvis man ser på barn og unge og tenker at barn og unge, ok, det er 0-14 år. Teller man da for hver kommune for eksempel, hvor mange folk er det som er i alderen 0-14 år, så deler man da på den totale befolkningen i kommunen.
Og så er det vanlig å gange med 100 for å få dette uttrykt i prosent. Og da kan man vise hvor er i karta, hvor er i kommunen med befolkning i Ungarn. Så det brukes veldig ofte i geografiske undersøkelser, særlig for å sammenligne regioner eller kommuner. Andre relative mål, man kan ha urbaniseringsgrad, sysselsettingsandel, legedekningsandel osv. Så uansett hvilken relativ mål man har, det man egentlig gjør er å ta to variabler og ta forholdet mellom dem. Så her er typisk en variabel som er antall av antall befolkning i en bestemt alderssegment delt på total befolkning som en annen variabel. Og vips så har man da en ny tredje variabel som er en relativ variabel på forholdsnivå. Så er det med geografi at av og til så måler vi litt sånn spesielle saker som ikke passer i noen av disse fire målenivåene. Det kan være terrengets helningsretning, om det heller mot sør eller mot nord, vest eller øst. Det kan jo ha noe å si for skredfare, for eksempel, snøskredfare. Det kan ha noe å si for hvor attraktivt et boligområde er. Hvis du har terrenget heller mot sør, så har du jo mer sol her i Norge. Og det kan være retning for vind. Hvor kommer vind fra? Er det fra nord eller sør, og så videre. Det måles typisk i azimutgrader, som er vinkel mot nord. For eksempel 90 grader, det er da retningen mot øst. 270 grader, da har vi retningen mot vest. Så da har man vinkelen til pilen som peker mot nord. Og nord, det er 0 grader. Og hva så hvis man har i for eksempel et GIS, så kan man jo lage såkalt terrenghelningskart som viser hvordan terrenget heller. Eller man har laget vindkart som viser for et større område vindretning, dominerende vindretning. Men hva om du ønsker du å ta et gjennomsnitt her mellom to dominerende vindretninger, og det er 359 grader og 1 grad. Hvilken retning er dette? Nord, ja. Men hvis man tar gjennomsnittet, pluss 359 pluss 1 og deler på 2, hvilken retning får man da? Ja, vær så god. Ja, da får man sør, og det blir jo helt feil. Å ta gjennomsnittet av to retninger som er veldig nært nord, og så ender man opp med en retning mot sør. Så her det kan være problematisk hvis man anvender vanlig matematikk på verdier som egentlig er sykliske eller periodiske. Så det er sånn spesial geografiske problemer. Litt om anvendelse. Hvorfor skal jeg egentlig lære dette med målenivå? Det er jo kjedelige saker, ikke sant? Nominal, intervall, forhold. Men det brukes veldig mye både innenfor statistikk og kartografi GIS. Det er egentlig veldig bestemmende for hva slags type i statistikken, hva slags mål eller analysemetode kan du utføre. Har du data på forholdsnivå, så åpner det for et visst sett av mål eller metoder. Har du mål bare på ordinal nivå, så har du andre mål og metoder du må bruke. Så det å kjenne data, kunne angi på en måte da hvilket målenivå det er, det er et sånn typisk eksamensspørsmål. For det synes jeg er så viktig, for det betinger jo da hva kan du gjøre videre med dataene dine. Og har du først data på ordinal nivå, så kan du ikke trylle det om til forholdsnivå. Da må du på en måte belage deg på de mål og metoder som er tilgjengelige for ordinal nivå. Hvis du derimot har forholdsnivå, så kan man alltid redusere detaljeringsnivået til for eksempel intervall eller ordinal. Så det er en generell fordel å ha høyest mulig presisjonsnivå på målingene du gjør, for da har du et størst mulig
batteri av mål og metoder du kan bruke. Og så er det også innenfor kartografi, geografiske informasjonssystemet, viktig med dette med målenivå. For det skal vi se på senere. Det finnes veldig mange måter å presentere data på, mange typer kart vi kan lage. Men noen typer kart passer til noen målenivå, og andre typer kart passer til andre målenivå. Så det å igjen kjenne data er også bestemmende her for hvilke typer kart, hvordan kan du presentere dette i et GIS for eksempel. I SPS, som dere, noen er kanskje kjent med allerede, andre vil bli kjent med det. Her har vi to sånne, vet dere, tabs på engelsk. Man kan se data view eller variable view. Her ser man variable view, og da får man en beskrivelse av de variablene. Og faktisk målenivå ligger inne som en beskrivelse av data. Så her er SPSS litt grann smart og foreslår egentlig noen hvilket nivå det er. Det kan være tilfeller hvor det blir feil, så ikke stol blind på dette. Men de har da tre nivåer av målnivå. De har nominal, ordinal, som vi kjenner igjen fra de fire. Og så har de det som kalles scale. Og der har man egentlig inkludert intervall og forhold i samme nivå. For i veldig mange praktiske hensyn så er dette skillet mellom intervall og forhold, om du har absolutt nullpunkt eller ikke, av liten betydning. Så i veldig mange situasjoner skal man egentlig bare kaller det som SPSS gjør, for et felles, med et felles navn. Så er det et spesielt tilfelle. Dikotome variabler. Det er variabler som kan kun ha to verdier. Dikotom betyr også da todelt. Og dette kan være vanskelig å klassifisere i disse fire målenivåene. Man kan ha kjønn, som er en nominal variabel. Det er forskjellighet mellom mann og kvinne, men ingen rekkefølge i det. Men man kan også ha at man har for eksempel klassifisert land i rike land og fattige land. Og da, vips, så er det jo en slags rekkefølge her. Fattig er mindre enn rik, kan man si. Har mindre velstand. Så her har vi med en gang forslag i hvert fall på at dette har, her har vi en ordinal variabel.